Hva gjør du, Tore? Nå skal vi ut gå en liten rulletur. Akkurat kommet til Karlstad. Skal gå Klarelvsloppet i morgen, 9 mil. Det er tøft. Nå skal vi ut og teste ski. Og alle ting. Ja. Så besiktig spurten. Den skal sitte i morgen. Hvis ikke besiktig hele løypa. Nei, vi ser hva vi rekker. 9 mil tror jeg ikke vi rekker, for å si det sånn. Nei da. Ja, Kjøls. Ja. Nå er vi på plass. Nå er vi på plass. Nå har vi inspisert slutten av løypa. Og der er målet. Og her kommer det til å bli fighting i morgen, ass. Til å bytte igjen. Det er smalt. Det er smalt. Jeg kan egentlig konkludere med det, at det er smalt og kjett. Og en 90-graders sving nedi her, og for oppløpet. Så den vil jo bli veldig avgjørende. Men det er mye som skjer før det, så vi må jo være med dit også. Hva er planen i morgen? Nei, jeg tror det, jeg tror det lønner seg å ligge litt i feltet, og det er langt, det er 9 mil. Så jeg tror det lønner seg å bruke opp alle kreftene fra start. Prøv å få spise, drikke og være klar for en saftig spurt på slutten. Det er ikke som en god plan, sett. Ja, da har du testet ski til morgen, Tore. Du har funnet paret, fått merket det. Funnet paret, fått merket dem. Det får du på start i morgen. Det blir bra. Ja, hva du vektlegger når du velger ski? Alle her er jo helt lik, men det kan være noen forskjeller. Rulleski, det viktigste, det er at skia går rett frem. Ja. Så hvis du begynner å gå ned i ring på løpet, så blir det langt. Ja, da blir det lengre. Så det eneste jeg egentlig har prøvd å finne, det er et par som går rett frem. Ja. Og det fant jeg. På første forsøk, så da var jeg egentlig fornøyd. Da er vi klar. Vi er det. Men starten er i morgen. Ja, da har vi kommet til Uddeholm. Her er starten. Er det her starten? Ja, det er i hvert fall folk her. Klokka er da 9 nå, en time til start. 9 grader, litt regn i lufta. Segraren Jan Christian Dahl. Men just nu är det Jens Eriksson. Du kommer Dahl som är oerhört snabb. Ska han ta Jens Eriksson? Eriksson håller fortfarande. Och så kommer Dahl, men det blir Jens Eriksson. Jens Eriksson tar segern före Jan Christian Dahl och Marcus Ottosson. Och sen var det Holgård. Sen var det Kardin. Och sen var det Bob Impola. Det var... Jag kom in två och prövde här. Jag kände att jag klarade inte att gå först. Alltså... Jeg spurte hva du da. Så er det alle muligheter nå, men når jeg gikk ut i veien, så bare stoppet det opp og da. Ja, tight. Andre plass er jo jettebra. Ja, jævlig tight finish. Ja, det var litt da.